Jeg skal nå vise hvordan du logger inn på det nye medlemssystemet Hypersus for første gang. Du kan enten gå direkte til innloggingssiden ved å følge linken kmsbeder.hypersus.no, eller du kan velge å gå via våre egne nettsider på kmsbeder.no. Her vil du finne en lenke til innloggingssiden, men du vil òg finne en del viktig informasjon. Brukerveiledninger og nyttige spørsmål og svar. Når du kommer inn på innloggingssiden til det nye medlemssystemet, så vil du få opp en rute som ser sånn ut. Det du gjør Første gang du logger inn, er at du velger den knappen som heter 'glemt passord'. Her vil du få muligheten til å skrive inn din e-postadresse. Og Da velger du den e-postadressen som du var registrert med i det gamle systemet. Når du så har skrevet inn din e-post, så trykker du på 'Send nytt passord'. Og Nå skal du ha fått en e-post innen ganske kort tid eh, hvor du kan resette ditt passord, eller velge nytt passord. Så da må du gå i din eh, inbox eh, på e-posten din og se etter den mailen. Og Da går du inn på den e-posten. og Her vil det da være en lenke som du skal følge for å sette det nye passordet ditt. Og Brukernavnet ditt det er da e-postadressen din. Da velger jeg å trykke på den lenken, og her vil jeg få beskjed om å oppgi nytt passord. Så Da velger jeg det ønska passordet jeg vil ha. Gjentar passordet hun trykker på 'endre passord'. Nå får vi beskjed om at passordet mitt har blitt satt, og at jeg kan logge inn. Så da trykker jeg på den knappen som heter 'logg inn'. Og Jeg får nå mulighet til å skrive både brukernavn og passord. Og Jeg skal da kunne logge inn med min e-postadresse. Her kan man òg bruke medlemsnummeret sitt. Og så velger jeg å skrive inn det passordet som jeg nettopp satte. Og Så trykker jeg på den knappen som heter 'logg inn'. Skulle du ha problemer med å logge inn, så kan det være greit å prøve med en annen e-postadresse. Dersom du i det gamle systemet har vært registrert med to ulike e-postadresser.